Da er vi klar til tur igjen i dag. Emma, må du komme? I dag skal vi til Mehammarsåta. Og se på deg da! Mấy tuần trước ở đây này là mình đi này nè. Dữ hết chân. Oh, you want to do the chân đó. Oh ja, ja, det er meg. Jeg skal lage sauelyder. Nei, nei, Emma. Nå skal vi på en måte gå litt nedover, ser det ut som. Nei, du må gå rundt, og det er derfor vi skal ned og opp og rundt. Du trodde vi var fremme, hun. Stakker. Er du der, Emma? Folkens, nå er det siste innspurt. 500 meter igjen til vi er fremme til Mehammarsåta. Hva
kommer det masse folk opp bak oss. Den siste en spurt. Sola skinner, og det varmt. Nå det ikke langt igjen. Nå det sikkert bare bak steinpeveggen der nå. Så vi fremme, tror jeg. Nå har vi gått i 4,6 kilometer. Vi er på vei tilbake til bilen. Jonas og Emma er borte. Venter på meg. Så det blir en fin avslutning på denne dagen. Som også er min bursdag. Så jeg blir 42. Yeah.